Og vi skal kjøre en rolig, fin runde, og vi skal ha litt fighting. Litt hvert. Litt kills, håper jeg. Håper vi tre. Nei, vi fire. Litt kills. Fighting. Førsteplass, håper vi. Og litt ressing og sånt. Ja, ressing og sånt blir det. Ja. Og litt ressing. Og litt ressing og sånt. Ok? Nå er vi inne i lobby, gutta! Lobby? Vi er inne i runde! Er det tett eller? Trening, varme opp, sted er vi på. Vi kommer sikkert til å lage verden beste runde. Ja, det håper jeg. Jeg håper vi får over 1 million. Ikke sant? Ikke sant, denne runda skal vi være gode, ok? Ja. Og vi lander her. Vi kommer sikkert til å lage verdens beste video med de kanalen vi har. Ja. Happy helmet, ok? Ok, happy helmet. Nå var det jeg som prøvde at vi kom til å lage. Det er ikke sikkert det lenger da. Og det får du tåle gjennom denne videoen. Oi, Markus. Ja. Jeg har ikke våpen. Hører det når du filmer, hører når du filmer oss, hører det da? Ja. Niklas, kan du hente pappa, for jeg må fortsette recordinga. Fordi... Jeg kan ikke tro da. Fordi figuren min går til siden av seg selv. Hør det. Nå stoppet min. Åh, deilig! Blå kolt og... Takk. Er vi på recording? Ja, vi er på recording. Jeg recorder hver video etter. Det kommer ikke til å bli så bra, men vi kan jobbe helt til å komme på treplass her i bedre. Nå, det kommer sikkert til å bli verdens video med 4 stykker. Oi! Folk med meg! Ja, det er deg, Carl. Mye meg sover på. Hvem skjøt? Hvem skjøt? Nei, det var Niklas. Ja, det vil jeg gjerne. Hei, Nikolai, Markus. Jeg har en tack! Åh, Markus, tusen takk for at jeg hjelper. Jeg har en... Øy, Markus, jeg har en blå... Blå tack? Håper den ikke har en grønn tack. Så bra. Faen, jeg... Jeg hater shotgun. Jeg liker mer... Ikke bann i videoene mine! Oh my god! Åh, grønt den. Nei, grønt den. Hvem luter ikke chest? Kommer på en litt bra plass da, imellom denne uka. Men jeg blir med hver uke. Jeg blir med hele tiden når de skal lage YouTube-video. Ja, men Nico, det er bare når jeg er hos pappa, for hos mamma har det sånn. Ok, det er sånn, det er bare når han er hos faren sin. Da blir det YouTube-video med... Da blir det mye YouTube-video med folk. Han heter Kenneth. Men noen ganger, jeg kommer... Ikke, Markus, jeg kommer til å være med hver gang dere skal filme, ok? Nei, da det går ikke bra. Trenger ikke være med hver runde. Trenger ikke være med hver runde vi spiller. Og recorder. Men jeg blir med hele tiden. Jeg blir med hele tiden, Markus, ok? Ok. Det er greit. Kan jeg over? Ja. Åh, jeg hører folk farte her borte!
si fra på skolen. Hei, Markus! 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 Ja? Markus! Bare si fra på skolen. Til neste fredag, da kan vi gjøre det. Men jeg kan. Og det er folk! Det er folk! Det er folk! Ser, jeg hører. Jeg hører, ja. Jeg ser ikke, men jeg hører. Ja, jeg hører. Har du? Jeg ser opp i lufta! Opp i lufta? Jeg ser! Jeg har bare... Jag har inte lyst på några killar! Nej, så vad fan! Knocka in den här grejen! Åh, jag hittade 42! Hittade 42! Ja, men jag... Knockade du han inne? Åh, jag ser en dude! Jag knockade han inne. Hittade 42! Det er skjeve greier, ass. Hvor kommer det, idiot? Nå treffer jeg noe. Han fighter meg, han fighter meg, hjelp! Der, der. Hit da, 41! 41! Hit da, 43! Han har ikke skjedd igjen! Nokka! Bra! Det er en som vil seg sinnssykt høyt opp. Var det en tilsen som hadde her? Se her, det er en som lyser. Ok! Niko, takk! Du gjorde en challenge. Åh, jeg har et kill. Jeg har to kill, da. Åh, det står en oppå her! Helske, altså! Oh my god! Jeg har bare 61. Her kan du gi meg kold skudd. Hæ? Kan du gi meg kold skudd? Er det folk oppe der? Vi fighter, bli med meg. Vi tar sånn der... Zipline. Skal vi ta Rift to go? Nei, folk kjører inn med handcan her. Niklas, jeg kan droppe deg 70. Dere! Vi stikker inn i cirka nå. Ok. Kom igjen, vi stikker. Vi stikker inn i cirka. Reload alt dere har. Trykk en like stedet for, så blir vi fornøyde. Ja, please gjør det. Dette er firemannskanal. Faktisk. Og det her blir sikkert Marnes beste video på jord. Men det er ikke sikkert. Vi skal ta den her. Ja! Ja, men. Ja, Max, sånn. Vi har ikke noen lag i video fra folk. Gjerne trykk på bjella og skriv en kommentar. Niklas! What? Ja, okay. Jeg vet hvor det ligger illing, Niklas. Det ligger her borte på... På der hvor vi fightet i sted. Det ligger oppå her. Vi stikker inn i... Vi tar Rift to go, da. Har du Rift to go? Ja, Rift to go. Alle sammen tok til meg. Nei, vi gidder ikke å rifte. Vi skal ikke, vi sparer. Niklas, jeg har bål, vi kan båle. Inn i sikkeren. Ok, jeg blir med. Jeg trenger mat, så jeg har bare... Har du bazooka, vi kunne skyte alle dere inn i sikkeren. Har du bazooka? Nei, jeg har ikke noe. Hvem er det du sier? Kjerne, Niklas, jeg båler.
Ja, vent da. Jeg må bare få sette den der. Oi, jeg skal... Hvem er det som skal... Sette den i bordet? Hæ, det er bordet. Jeg skal ha kista der. Ikke noe rift da. Niklas, jeg har healing! Klar litt sånn skudd! Ja, du er min! Hva? Og sånn skudd da? Nei, jeg trenger ikke Niklas her! Ok, i tilbake da. Jeg har litt... Tusen takk, Markus! Tusen takk, Markus! Jeg går sånn. Hva er det min? Er det folk som skyter på deg? Ja, vi kan få en tredjeplass. Ok, vi vifter. Nikolai, Niklas, samle dere, og så kommer dere til oss. For vi vifter. Stå stille, Niklas. Rift, rift. Rift inn i sikkeren. Ikke sikkeren, ikke sikkeren. Vi ses ikke til fatten. Ikke gå inn i fight. Nei, vi tar ikke så mye. Vi tar det litt rolig. Vi stikker hit, da. Vi går til den gule. Vi lander litt sånn her. Vi må matse også. Jeg har dårlig med mats. Jeg har bare 500. Jeg har 500 wood. Men jeg har dårlig med det andre. Jeg er litt bra med det andre. Jeg må egentlig ha mye mats, for jeg er recorder. Folkens, beklager for at vi ikke prater så mye om dere. Men vi er... Det er fem jeg igjen, så vi prøver å få en vinner overkomst. Ja, vi prøver å få en skål. Dere som ser på videoen, det er 11 folk igjen. 11, ja. Bra. Bra. Jeg vil ha den kjesten. Hva var det i? Det var... Jeg synker igjen. Jeg må litt ut. Her er hod til deg, Niklas. Der er jeg maksa hod. Jeg også. Den er dårlig med damen. Halla, folkens. Trenger jern og sånn, ass. What? Vi går opp og løs. Messer det lastet. Nei, vi er i safe-en. Vi blir her litt. For vi er i safe-en. Vi tar den bare. Jeg tar ikke den losse. Jeg tar kjessen. Nei, den tar alt. Ja, vi er recording, og det er kjempegøy å recorde. Dere burde recorde og lage video når det er mye store. Det blir ikke bra. Markus, skal alle vi fylle bosene når vi gjorde det, sorry? Ok, det er greit. Ja, det gjør det. Jeg tar ikke med bandage. Det var smart, tenkt. Vi går opp på her. Det er folk i nærheten her. Jeg ser det. Hvor da? Det er folk som har bygget. Det er borte. Jeg skal ta... Jeg ser det! Åh! Skyt ned! Skyt basen ned!
Quacker! Ha det bra, folkens. Da skrur jeg recordinga. Ha det.